I denne videoen skal vi se på disse figurene her. Dette er et kvadrat. Det betyr at sidene i denne firkanten er like lange, og at vinkelen er 90 grader. Disse grønne her er også kvadrater, men de er mindre. Jeg skal se litt på hva vi kaller de etterpå. Her er det lengde. Dette er en desimeter. Det er en, hvis du husker hva desi betyr, desi betyr tidel. Og desimeter blir da altså en tidel av en meter. Så dette er en tidel av en meter. Og her har vi en meter liggende, lang linjal, og den er delt opp i 10 desimeter. Så 1 desimeter, den går hertil, det er 10 centimeter, 2 desimeter, 3 desimeter, og så videre. Så 30 centimeter, det er 3 desimeter. Her har vi en centimeter. Centi er lik en hundredel. Så centimeter er en hundredels meter. Så du må ha 100 sånne for å få en meter, og du må ha 10 sånne for å få en meter. 10 desimeter, 100 centimeter, da får du en meter. Men, når du snakker med disse her, så er dette en kvadratdesimeter. Og det skrives sånn, med totall etter desimeter. Og der må du ha mer enn 10 kvadratcentimeter for å få en sånn. Hvis du hadde lagt de etter hverandre bortover her nå, det klarer ikke jeg med en hånd, så må du ha 10 stykker bortover sånn, og så må du ha 10 rader oppover. 10 rader oppover. Så må du faktisk ha 10 ganger 10. 10 bortover, 10 oppover, 10 den veien, 10 den veien. Da får du 10 rader med 10 i, og det er 100. Så 1 kvadratdesimeter er 100 kvadratcentimeter. 1 kvadratdesimeter er lik 100 kvadratcentimeter. La oss se her. Dette var det vi hadde om lengde. 1 desimeter. For å finne ut hvor mange centimeter er det, så må vi gange med 10. Så fikk vi ut at det var 10. Så når vi kommer der, da får vi 10 centimeter. Det er 1 desimeter. Hvis vi skal finne ut hvor mange millimeter 1 desimeter er, så må vi gange med 10. Og så gange med 10 til. 10 ganger 10 er 100. Da flytter vi kommaet bort her. Da får vi at 1 desimeter er 100 millimeter. Når vi kommer til kvadrat, så ser vi at 1 kvadratdesimeter, det er ikke 10 kvadratcentimeter. Så hver vi går bort nå, det så vi her, så må vi gange med 100. Så vi må gange både bortover og oppover. 10 den veien og 10 den veien. 10 ganger 10 er 100. Så nå må vi gange med 100. Så hvis vi skal finne ut hvor mange kvadratcentimeter 1 kvadratdesimeter er, så må vi gange med 100, og da setter vi komma der. Da flytter vi komma 2 plasser. Vi ganger med 100. Flytter det derfra, tar det vekk der, og tar det bort der. På samme måte så kan vi ta den desimeteren her, og gå på en hel vegg her nesten. Så her har vi en kvadratmeter, og den er 1 meter oppover der, og 1 meter bortover der. Så den er også kvadratisk. Og her er det plass til 10 sånne nedover. Der til, og 10 bortover. Sånn. Så 1 kvadratmeter er altså 100. 1 kvadratmeter er altså 100 kvadratdesimeter. Altså sånne. 100 sånne. Så kan vi gå inn her og se. 1 kvadratmeter, vi gjør om til desimeter, kvadratdesimeter. 1 kvadratmeter er, da må vi gange med 100. Da kommer derfra
var bort der. Da blir det 100 kvadratdesimeter. Og hvis du skal finne ut hvor mange kvadratcentimeter det er, sånne her, da blir det veldig mange, sant? Da må vi ta 2 steg. Så 1 kvadratmeter, her, hva kommer der? 1,000, og så videre. 1 kvadratmeter, så blir det her. Så vi finner ut hvor mange kvadratcentimeter det er, så må vi gange med 100 for å komme bort der, og 100 til. Når vi ganger med 100 ganger 100, da må vi flytte plassen, da må vi flytte 1, 2, 3, 4 plasser. 1, 2, 3, 4 plasser. Så det er altså 10 000 kvadratcentimeter. Så 1 kvadratmeter er lik 10 000 kvadratcentimeter. Jeg sa visst kanskje noe annet, men dette er i hvert fall riktig. 1 kvadratmeter er 10 000 kvadratcentimeter. Det var hurtig forklaringen. Lykke til!